Nei, jeg tenker et gruppetilbud for ungdommer med tidsinfekterte forstyrrelser er veldig bra. Det fungerer. Det er ungdommer som kommer, og jeg tenker det er et tilbud som må videreføres, fordi at vi ser effekten av denne gruppa er positiv. Hege Kåstø Aarvåg, utdannet vernepleier, jobber ved habilitering for barn og unge ved St. Olavs hospital. Mesteparten av jobben min handler om å jobbe på autismeteamet. Det er et gruppetilbud for ungdom med diagnosen Aspergers syndrom i alderen 15-18 år. Men det er også et tilbud for foreldre, så foreldre og ungdommer møter sammen, og så blir de delt i to. Og så får foreldrene snakke sammen, og ungdommene får snakke sammen. De får tilbud om å møtes 8 ganger i 1,5 time. For det første så er det jo veldig etterspurt tilbud. Det er mange som ønsker, fordi i mangel av noe annet, i kommunene, så er det dypt behov for at foreldre og ungdommer kan få møtes og dele erfaringer. Og det her er ungdom som sliter med egentlig å fungere i samfunnet. De kommer seg ikke på skolen, og mange av dem har lite aktivitet på fritida. Er veldig mye hjem, og for dem så kan det egentlig være vanskelig å møte andre mennesker i det store hele, men det er en kjempegruppe. Og jeg prøver jo alltid å finne ut av hvorfor de klarer å komme på gruppe. Det er ikke alltid de klarer å forklare det, men noen blir jo motivert av foreldrene sine. Det må jo sies, i hvert fall i starten, for da vet de jo ikke hva de skal være med på, og det her er jo vanskelig for dem. Men ulike motivasjonsfaktorer som får dem til å starte. Men når de liksom kommer første gangen, så ser jeg at de kommer hver eneste gang. Veldig lite fravær på gruppene, så det er veldig positivt. Jeg tror jeg har møtt totalt 28 ungdommer, og kanskje en som sa at han ikke kom til å gjøre det en gang til, da, hvis han har fått spørsmålet. Og det er noe greit. Det er ut for alle, men det vil jo si at flertallet har ønsket at det kunne vært gruppe lenger, eller flere ganger. Det som er veldig bra med alle besøkene er jo at de har en fast mal, gjennomfører på en fast måte, og det tenker jeg er en visuell god støtte for dem. Så første møte blir vi alltid litt kjent, de fyller litt sånn blir kjent skjema, intervjuer hverandre, med fokus på hva de liker og ikke liker. Ja, kartlegger litt hva de liker av goodies, så vi kan ha det på de neste besøkene. Det fungerer veldig bra. Og så har vi en fast plan på innholdet på de neste 7 samlingene. Jeg tenker for mange av dem vil jo egentlig ikke være der første gangen, for de måtte synes at det høres for vanskelig ut eller for utfordrende, men så er det noe med det å på en måte møte andre som på en måte man kan identifisere seg med. Jeg tror det er kanskje det som er litt nøkkelen, at man tenker at det her sitter andre ungdommer som opplever akkurat det samme som meg. Man er jo forskjellig, men jeg tror nok at mange av dem har de samme utfordringene. Sånn ute i skoleverden, de har jo gått mange år på skolen. Mange har negativ erfaring med skolen sin, så det tenker jeg er veldig spesielt for dem å møtes på den måten. Og ikke minst foreldrene. Nå har ikke jeg hatt så stor ansvar for foreldre, men jeg prøver å bli kjent med foreldrene nå, og jeg hører jo at for dem er det jo veldig fint å kunne møte andre foreldre som har jobbet hardt for at ungdommene skal få riktig hjelp og være en så god støtte de kan for ungdommene sine. Det som kanskje kjennetegner gruppetilbudet her litt, er jo at det er litt sånn positiv fokus. At vi har fokus litt på styrkene til ungdommene, og litt på hva man kan endre på, som man selv kan gjøre noe med. Da. Ja, så det vi har gjort er å hente litt fra andre, og hele tiden videreutvikle grupper til det bedre. Da. Jeg tenker alltid at det kunne være fint å kunne endre på noe og se om det andre tema som er relevant. Så som tidligere så var det ikke tema om fremtid og veien til voksenlivet. Det har vi dratt inn i årets kurs da, i årets gruppe, og det har jeg synes har vært veldig positivt. Og da tror jeg at det viktigste at de har fått med seg er den relasjonen med andre ungdommer som er blitt etablert. Det er noen som knytter bånd, som får nye venner, rett og slett. Den fleste parten sier at det er positivt bare å
møtes og snakke om tema som er viktig for ungdom. Da. Og så vi har jo venteliste. Vi har venteliste helt til barn er i 11-årsalderen, ja, som også kunne tenkt seg å være i gruppe. Så i min ideelle verden så tror jeg nok det kunne vært veldig behov for å ha grupper både for yngre barn og ungdommer, sånn som den ungdomsgruppa jeg driver med. Men det handler om at noen må drive det da. Forbi en del som har lyktes, tenker jeg at det har veldig mye relasjon å gjøre da. At det er en person som har veldig god kompetanse på denne målgruppa, og så har jeg jobbet med ungdommer litt år, så det har også god kompetanse på. Så det handler om spisskompetanse, tenker jeg da, når man skal drive en sånn gruppe. Den spisskompetansen kan jo deles, og på en måte at flere kan etter hvert gi sånne tilbud. For jeg vet jo at kommunen, som Trondheim kommune, er jo også en aktør som ser at det er et sterkt behov for denne her måten å kunne gi et tilbud på, og gi et tilbud om gruppe. Så det er jo et måte, veldig tydelig sånn, tegn på at det å møte likesinnede kan være en veldig god, ja, et virkemiddel som er positivt for de her ungdommene. Hva for motivasjon for meg å arrangere sånne grupper, eller være med og drive sånne grupper, for jeg vet at det er kjempeviktig for mange. Så vi gjør hele tiden tenke at det her kan bli bedre, og se på muligheter i hvert fall, at det skal bli bedre. Vi har jo på sånn internundervisning i HABU, og da ble det presentert en måte å drive gruppe på som heter Kontakt. Med store bokstaver, KONTAKT, kontakt. Det var en gruppetilbud for barn og unge med autismespektret forstyrrelser. Men da ble det litt sånn, wow, det her har man forsket på i mange år, i andre land også, og ser at det er viktig med gruppe. Nei, jeg tenker et gruppetilbud for ungdommer med autismespektret forstyrrelser er veldig bra. Det fungerer, det er ungdommer som kommer, og jeg tenker det er et tilbud som må videreføres, fordi at vi ser effekten av denne gruppa er positiv. Hvorfor gir ungdommene uttrykk for at jeg møter andre ungdommer er veldig positivt. Så jeg er motivert for å jobbe videre med det, og ønsker meg fagpersoner å samarbeide med. Ja.